Det vi skal ha nå, det er en thai-inspirert kyllinggryte. Og ingrediensene vi trenger, det er... Ingrediensene vi trenger til denne her er ikke mange, men de blir veldig gode. Det er hønsekraft, som jeg selvfølgelig kunne sagt at jeg brukte veldig lang tid på å lage i går og kokte og stått i. Men det er ikke, det er bare en fond som er blandet ut. 2 dl med det. Jeg trenger chili, hvitløk. Her har jeg en kinesisk hvitløk. Det står 2 hvitløksfedd. Jeg liker godt med hvitløk. Ingefær kan vi bruke. Skal vi ha i. Og lime skal vi ha. Vi skal ha i 3 centiliter lime. Vårløk. Det står 3 vårløker i oppskriften min. Den her er ganske... Jeg laget den her om dagen, men før det så er det lenge siden jeg laget den. Den er kjempegod. Det står 3, men de her er... Jeg vet ikke om de er norske, men de er i hvert fall veldig mye større enn de vi pleier å ha, så jeg holder meg til 2. Og så hadde jeg vel strengt tatt bare 2 igjen. Ja. Og så kokosfløte, eller coconut cream, som da er tykkere enn kokosmelk. Hvis du bare får tak i kokosmelk, så kan du godt bruke kokosmelk. Da må du bare koke litt lenger. Og den berømte fiskesausen, som du ikke skal på fingrene dine, for da lukter det av fingrene dine hele kvelden. Ok, da begynner vi. Og ris har jeg vasket allerede. Risen er ferdig vasket. 1,5 dl bruker jeg til 3 stykker. Det er jo hva en bruker der. Så starter vi der. Da begynner vi med mise en place. Vi skjærer opp. Dårlige blader, det drar vi bare av. De trenger vi ikke ha med. Sånn. Skjærer jeg av tuppen på de som regel. Sånn. Og så begynner jeg bare å skjære ned. Sånn passe stort. Med passe stort så mener jeg passe smått. Så vet jeg at jeg har allerede fått kommentarer på fjæra. Så det er vel på tide med en ny en snart, tenker jeg. Jeg bruker både den grønne og den lyse delen på løken. Og så behøver du ikke skrive under at du burde ha en våt klut under, for da flytter jeg ikke fjøla på seg. Jeg vet, men jeg gidder ikke. Sånn, chilien. Den pleier å skjære så smått jeg kan. For da sprer den seg best. Så nå bruker jeg 1 chili. Og for dere som jeg har fått tilbakemeldinger som har laget kyllingcurryen, så synes den ble veldig sterk. Du, spesielt du, ja. Du hadde 3 chili. Nei, 1 holder. Kona di vil jo ikke ha en gang. 1 chili. Så er det selvfølgelig da, hvis det viser seg at du er fryktelig glad i chili, så er det jo bare å kjøre på selvfølgelig. Det er ikke noen regler her. Hvis du synes 1 chili er for mye, så anbefaler jeg ikke en halv chili, men da anbefaler jeg 1 uten frø. Da blir de mildere. Sånn. Det er også en ting sånn, du blir veldig sånn bevisst når du filmer deg selv hele tiden. Så jeg har funnet ut at det jeg gjør veldig mye, det er at jeg lener meg over sånn, så får jeg magen opp på bordet da. Det var hvitløken, eller den kinesiske hvitløken. Bruk vanlig hvitløk, ikke tenk på det. 2-3 fedd. Ingefær, den har jeg skrellet ferdig. Sånn. Og så var det den her da, som jeg også har fått en del tilbakemeldinger på, som synes jeg er veldig fin, og hvor får jeg tak i sånn? Jeg har funnet den på eBay. Fant jeg en som var ganske lik, som jeg kan legge en link til. Koster jo da ingenting selvfølgelig. Men det kan godt hende de har i Norge også. Hvor mye ingefær? Så mye du synes er godt i. Kan begynne med... Da fader. En halv til 1 spiseskje, kanskje? Når det er ferdig sånn som det her. Noe sånt. Jeg vet ikke hvor mye det er, jeg. Så mye. Veldig bra. Så gjør vi samme hvitløken oppi her. Og her bruker jeg ikke hele, for det blir litt mye.
Men til dere som får tak i en sånn en, så skal jeg fortelle dere et triks. Du bare river det sånn som det her, og så smører du på en baguette før du putter i ovnen. Det blir hvitløksbaguette. Triks i Ludo. Yes, der var den klar. Lime. Der står det 3 desiliter, og da må jeg bruke utstyret jeg har. Da kan jeg like gjerne bruke barmålejigeren min. Og sånn, det var 3, det var en halv en. Det kommer jo an på da, en halv, en hel. Med en sånn presser, så får du pressa ut jæklig mye mer. Det blir ingenting igjen av. Det var 3. Da er det godt. Fiskesausen skal også være 2 spiseskjeer, som også er 3 centiliter. 30 milliliter. 1 spiseskje i matlaging er 15 milliliter. Så vet dere det også. Sånn, er det mer vi trenger å mise en place da? Jeg trenger ikke å åpne den liksom, den klarer jeg jo, og den klarer jeg å hvelve 2 spiseskjeer ut av når jeg skal bruke den. Og da ser alt sammen greit ut derfra. Så da tenker jeg vi bare går over på stekinga. Har jeg glemt noe nå? Starter med å sette på risen. Sjekke oppskriften om jeg har glemt å gjøre noe klart, for det er fryktelig kjedelig. Hvitløk har jeg, vårløk har jeg, ingefær, chili, kyllingfilet. Kyllingfilet. Og grunnen til den ikke har stått her, er jo selvfølgelig fordi jeg tar den alltid helt til slutt. Yes! Da fikk jeg jugd den i mål. Sånn. Jeg bruker ikke filet i dag, jeg bruker disse lår. Herregud, hva heter det da? Det heter lårfilet. Jeg bruker lårfiletene. Kan bruke hva du vil. Du kan rive av en hel kylling hvis du vil det. I don't care. Du kan sikkert bruke svinekjøtt oppi her også hvis du vil det. Jeg tror alt er godt oppi her. Jeg bruker i dag i hvert fall lårfilet. Det går det sakte her, altså. Og bare sånn at dere vet det, så lager jeg de videoene her etter jobben jeg også, så ingen kan komme og si at jeg orker ikke etter jobb. Jo, for det er bare å gjøre, ikke sant? Det tar ikke så lange tid av dere her. Men det er jo helt sikkert at hvis ikke du syns det er moro å lage mat, så trenger du ikke lage mat på en måte. Så er vi også, nok en gang, skarp kniv, superviktig. Ellers er det ikke gøy å lage mat. Sånn. Da er vi klare til å begynne med stekinga. Da starter vi med risen, enkelt og greit. The rice. Og her kjører jeg en mye enklere ris enn jeg gjorde i curry. Her kjører jeg en vanlig hvit ris, whatever. Men jeg tar i mot slutten, eller når den er ferdig, så tar jeg litt vårløk, så jeg skal spare litt vårløk, og litt chili, så jeg skal spare litt chili, så vi får litt farge på tinga. Og det er en ting jeg har faktisk glemt å si hva vi trenger. Vi trenger også litt paprika. Og vi trenger litt tomatpuré. Husk det. Jeg skriver under. Og risen skal koke sånn som det står på pakka. Og så vet jeg at på min steketopp så koker den på 3,5. Er den her omtrent samme prosedyren som med curryen. Vi steker først kyllingen, tar den ut, tar all grønnsaken og alt det i og steker det litt grann. Kylling, fiskesausen og coconut creamen og kyllingkrafta oppi etter at grønnsakene er stekt. Og så kjører kyllingen tilbake oppi og lar den få lov å gjøre seg ferdig i sausen. Da har du mer kontroll på tykkelsen på saus. Og så sa jeg ikke det i stedet, vi steker selvfølgelig i meierismør. Sånn, der begynner smøret å bli varmt, så tar jeg litt olje også. Og så som alltid, salt og pepper på kyllingen.
Jeg vasker den på hendene igjen. Og det skal ikke gjennomstekes nå, holder det bare med at vi liksom får litt farge på det. Og vi trenger ikke så mye farge på det her heller. Litt. Skrudde jeg ned varmen litt, tar av litt vårløk, tar av litt chili, så går det i stekepanna sammen med litt smør. En skvett med olje. Og det her skal ikke stekes hardt, det skal bare stekes mykt. Så da kan jeg ta i ingefær og hvitløken. Vær litt forsiktig med å steke hvitløk for hardt, for da svir den seg, så blir den ikke noe god. Da blir det sånn harsk besk i smaken. Og når vi nærmer oss slutten nå, litt tomatpuré, den vil jeg også steke litt, for å ta også bort den litt bittre smaken i tomaten, da blir den søtere. Og det er jo nå litt paprika oppi, en teskje paprika. Så ser jeg for meg en halv spiseskje med tomatpuré. Steker det litt før vi tar i det våte. I med krafta, i med sitrona, limen mener jeg, i med limen. Og så skal vi ha 2 spiseskjeer med fiskesaus. Den skal vi nok en gang ikke ha på hendene. Og den verker lukter godt eller smaker godt, men i maten og coconut cream. Så lar vi det få et oppkok, tykne til, kyllingen oppå, let it cook. Nå skal jeg bare ta og smake til. Husk på, det er mye salt i den krafta jeg bruker, så jeg er litt forsiktig med å salte nå. Jeg salter kyllingen, men ikke sausen. Tror jeg, det skal vi finne ut nå. Å guri, den var god den. Da bare den tykne. Der vil jeg sagt at risen er så godt som ferdig, så den kan bare stå og hvile litt. Slår av varmen, tar i vårløken og chilien som vi tok av, som vi ikke har i maten. Sausen. Der har den begynt å tykne, oppi med kyllingen. Sånn, nå har kyllingen rekker å bli litt kald, så den må bare få opp stimen igjen. Og da er vi der, men like før vi serverer, så tar vi litt koriander, fersk koriander, og rører inn. Og da begynner jeg med risen, enkelt og greit. Og så litt fersk koriander på toppen.
håper vi det smaker. Thai-inspirert kylling gryte. Med ris.